SS-soldater Kurt Eggers, 3. kompani, 12. Schul. Berichte Unterschauer Ihlen, technische Unterschauer Hirte. Tagesaufnahme 13.03.44. Thema Auf den Wege zur Front in norwegischer Sprache. Der norwegische Rundfunk, dieser Bericht muss als erster gegeben werden von meinem Bericht aus Narva. Da vi for nå snart 2 år siden rullet gjennom de uendelige ukrainske stepper, var krigsbildet unektelig ganske annet enn nå. Riktignok visste vi den gang som i dag hvilken umåtelig trussel den bolsjevikiske koloss representerte overfor europeiske nasjoner. Men frontene var skjøvet et godt stykke inn i Sovjet. De germanske frivillige lå i stille nede ved Miuselven i Syd-Ukraina. Her i divisjonen Viking hadde de samlet seg for å gjøre sin innsats mot trusselen fra øst. Og senere rullet denne SS-divisjonen sammen med andre styrker framover for å knekke motstanden som stadig lå der som en latent fare. Årene har vist at vår frykt for de truende armé fra øst var vel begrunnet. Når vi nå ruller østover, er veien atskillig kortere. Denne gangen går også kursen til germanske frivillige, som sammen med tyske krigskamerater kjemper med fanatisk glød mot de røde styrker. De siste uker har vi hørt om våre tappere frivilliges innsats. I krigsberetninger er regiment Norge blitt fremhevet flere ganger for sin strålende innsats ved Narva-fronten. Trusselen fra øst er større enn noensinne. Våre soldaters innsats viktigere enn noensinne. Truende svarte skyer velter inn i Europa i disse dager, og bare den aller ytterste kraftanstrengelse kan stoppe stormskyene. Millioner av mennesker spør seg i dag, hvorledes er stemningen blant de kjempende soldater? Hvorledes reagerer de for eksempel når de får sin orlov, kommer hjem til hjemmefronten, så mange steder i uhyggelig grad har en likhet med frontene ute. Jeg har et par dager hatt en ypperlig anledning til å lære soldatene å kjenne. Mens vi rullet gjennom Tyskland, Estland og Lettland, kom jeg i prat med mange. I Tyskland med soldater fra Cassino og Tuno-frontene, med soldater som igjen reiste opp til Narva, etter en velfortjent ferie hjem. En kan ikke unngå å bli imponert over den moral som preger soldatene. Ennå med erindringer om ødeleggelsen i Berlin i frisk minne, fullt ut oppmerksom på at tallrike tyske byer har litt samme skjebne, de harde oppslitne vinterkamper i Sovjet, den fanatiske innsats av de tyske styrker i Italia mot langt overliggende styrker, og så treffer vi disse frontenes helter, rolig og sikre på seg selv og krigens gang. Jo, selvsagt, hvem skulle trodd at Sovjet var så sterke? Men ser du, hvorledes ville det for eksempel ha gått hvis Sovjet hadde satt krigsmaskinen i gang da den lå ferdig ved Tysklands grenser? Jo, selvsagt, det begynte jo å drøye ut, men som en ung lyslugget hamburgergutt sa, det gjelder er å holde lengst ut og være sikker, det blir ikke oss som gir oss først. Ingen forsøker å skjule situasjonens alvor, aller minst østfrontkjempere. De har lært de røde arméer å kjenne. De vet hvilken slagkraft de ennå er i besittelse av. Men til tross for denne store forandring krigsspillet har undergått siden forrige gangen vi rullet av gårde sammen med østfrontsoldater, møter vi den samme ro, den samme sikkerhet, den samme suverene tillit til ledelsen. Og så rullet vi nærmere og nærmere hovedkamplinjen. Snart humpet vi en bil framover til divisjon Nordland, hvor vårt regiment Norge kjemper. Krigens ødeleggelser steg fram. Estland er i fare. Hovedstaden ligger der, skamfert og ødelagt. Det er de bolsjevikiske hilser til Estland som takk for sist. Amerika sender en hilsen med på veien i form av amerikanske bomber. Det er de såkalte kulturstater som i fanatisk raseri forsøker å bryte ned Europa. Tydeligere enn noensinne ser vi her ved Narva-fronten krigens nødvendighet. Kampen som må vinnes for å verge land og folk, familie, hjem og alt det de har kjært. Narva i ruiner. Kan det være noe større og mer gripende bilder enn nettopp dette? Det er kampen mot europeerne som er på vei til å nå klimaks. Og i denne kampen har vårt stolte pansergrenade regiment Norge gjort en innsats som vil gå ned i vår militære historie som en av de største bedrifter. Det er om denne innsats vi vil forsøke å berette i kommende rapporter her nedefra. Kampene som har kostet norske frivillige livet. Kampene som viser at nordmenn er beredt til å ofre alt for det som betyr noe for oss alle. Frihet, selvstendighet og kultur. Den gangen jeg takket og skulle ha sett, da gråt Marianne, hun ville være med. Jeg klappet hennes røde kinn og hvisket dem til hennes øre inn.
Jeg kommer tilbake til jul, Mariam. Jeg klappet hennes røde kinn og hvisket dem til hennes øre inn. Jeg kommer tilbake til jul, Mariam. Og jula den kom, det ble gitt permisjon. De andre fikk reise, jeg ble hos legion. Da tok jeg meg en juledram og sendte Mariam et telegram. Jeg kommer tilbake til vår Mariam. Da tok jeg meg en juledram og sendte Mariam et telegram. Jeg kommer tilbake til vår Mariam. Og våren den kommer, og hun venter en på meg som har lovet å komme hjem igjen. Da skriver jeg mitt testament på gammelt gulnet rødt i pergament. Jeg kommer